Jeg er avdelingsdirektør i helsedirektoratet for avdeling omsorgstjenester. Alle kommunene i landet fikk et invitasjonsbrev 30. juni om å delta i dette forsøket. Og da fikk dere også en god del informasjon. Men vi så behov for å gi enda mer utdypende informasjon og kunne gi en anledning til å stille spørsmål. Og derfor så har vi invitert til dette møtet. Men det er jo ikke slik at alle kan komme hit til Oslo, og vi har derfor valgt å streame møtet, så folk kan følge med hjemmefra i sin kommune. Og det gir også en mulighet for oss å se dette om igjen, i tillegg til at disse PowerPoint-presentasjonene som vi viser her, kommer til å ligge ute. Så denne seansen kan dere få mange ganger hvis dere vil. Dette er agenda for møtet. Dere har fått den utdelt, om kanskje ikke i, med disse detaljene. Jeg går ikke gjennom den, fordi vi kommer tilbake til det etterpå. Det jeg tenkte jeg skulle starte litt med, var å si litt om forsøket og bakgrunnen for at vi er her i dag. Helsedirektoratet fikk et oppdrag fra Helse- og omsorgsdepartementet 27.3. om å etablere et utredningsprosjekt og forberede forsøk med statlig finansiering av omsorgstjenestene. Og vi er jo midt i den perioden nå, hvor vi er med utredningen. Og så skal vi også gjennomføre prosjektet, og det starter fra 1.5. Så det blir da Helsedirektoratets ansvar å følge opp dette videre. Dette forsøket er jo innenfor de samme rammebetingelsene som omsorgstjenestene ellers jobber innenfor. Og det handler jo om Stortingsmelding 47, om samhandlingsreformen, hvor vi vil ha fokus på å forebygge framfor å reparere. Og i det så ligger også å ha en tidlig innsats før sykdom får anledning til å utvikle seg og funksjonssvikt. Og i samhandlingsreformen så ligger det jo også at kommunens rolle skal styrkes og kunne ta ansvar for større pasientgrupper. Så har vi omsorgsplan 2020, som er stortingsmelding 29, som har et sterkt fokus på at brukermedvirkning skal være det sentrale, og forebygging her også, og tidlig innsats og mestring, og at det skal være helhetlige og koordinerte tjenester. Og så kom jo i høst så kom jo primærhelsemeldingen. Og samtidig så kom også Omsorg 2020, som da egentlig er regjeringens videreføring av Stortingsmelding 29 og Omsorgsplan 2020. Disse ble sendt ut igjen samtidig, for det er et ønske om å se helse- og omsorgstjenestene i en sammenheng. Og den primærhelsemeldingen har jo et sterkt fokus på at vi må øke kompetansen i helse- og omsorgstjenesten, og også at det er behov for å styrke ledelsen, både for å få en god kvalitet i tjenesten og for å få god organisering. Primærhelsemeldingen legger også mye vekt på helhetlige forløp, og på at det skal etableres team i forhold til ulike brukergrupper. Så dette her er noe av bakteppet og rammene, kan dere si, som forsøket er innenfor. Og så er det jo formålet med forsøksordningen. Det er to målsettinger her. Det ene er økt likebehandling. Det andre er riktig behovsdekning. Vi har hatt en prosess med mange kommuner, med brukerorganisasjoner, for å operasjonalisere disse målene. Hva betyr dette? Økt likebehandling og riktig behovsdekning. Vi har valgt den tilnærmingen at vi tenker at det betyr at tildelingen av tjenestene skal være preget av at brukers behov står i sentrum, og at det skal være lik tildelingsprosess.
Og det betyr jo igjen at det er de individuelle behovene til brukeren som skal innfris, og at det må være et system for brukermedvirkning. Og at prosessen for tildeling, den må være preget av rett kompetanse og riktig kunnskapsgrunnlag, og at vi skal bruke det samme verktøyet i arbeidsprosessen. Og hva er så omsorgstjenestene? Disse medieoppslagene kjenner dere jo sikkert til, og det er jo medieoppslag som ingen kommuner ønsker seg. Og det tenker jeg også at det er heller ikke, det er også noe av det man ønsker å bekjempe, og ved å få en riktig behovsdekning. Men så er det jo slik da at det er ikke bare eldre dette forsøket dreier seg om. Det dreier seg om alle aldersgrupper, alle diagnoser. Og de fleste tjenestene innenfor omsorgstjenesten. Jeg skal gå litt nærmere inn på det, for det er noen tjenester det ikke omhandler. Dette er jo en oversikt over alle de tjenestene som forsøket inneholder, men som ikke nødvendigvis alle kommunene har i dag. Det er en veldig stor variasjon i kommunene. Denne omsorgstrappen, den er jo ulik fra kommune til kommune, men de fleste kommunene opererer med en type omsorgstrapp, med hvor det laveste trinnet er lavterskeltilbud, og det høyeste trinnet er institusjon. Men som sagt, det er stor variasjon. Det er ikke alle kommuner som har forebyggende hjemmebesøk, for eksempel. Og det er ikke alle kommuner som har innsatsteam. Men de fleste av disse tjenestene har jo alle kommunene. Men så er det noen gråsoner da. Vi har jo jobbet mye med hva som skal inngå i forsøket. Så hva er omsorgstjenester, og hva ligger utenfor? Og da er det jo noen gråsoner. Og det vi da har landet ned på er jo at ergoterapi og fysioterapi i hjemmet, det inngår i omsorgstjenester i form av vedtak om hjemmerehabilitering. Og rus- og psykisk helsetjenester, det inngår i omsorgstjenester i form av vedtak om praktisk bistand og helsetjenester i hjemmet. Og det som ikke inngår i omsorgstjenester i dette forsøket, det er fastlege, det er privatpraktiserende fysioterapeuter, det er helsestasjon, skolehelsetjeneste. Det er også de kommunale akutte døgnplassene, selv om de ofte er lagt i sykehjem, så fattes det ikke vedtak om dem. Og det er frisklivssentraler, og det er fysioterapi og ergoterapi som det ikke fattes vedtak om. Og det er rus og psykisk helse som åpner tilbud der det ikke fattes vedtak. Det ble som sagt sendt ut en invitasjon til alle kommunene om å delta 30. juni. Fristen for å søke er 1.12. Vi vil da gjøre en vurdering av hvem som kan være med i forsøket, og vi gir et tilbud om deltagelse 15. januar. Da sender vi et brev tilbake igjen til kommunene og sier at de får et tilbud om å være med i forsøket, og da må de gi en aksept på deltakelse tilbake igjen 1. februar. Og så starter forsøket opp 1.5. Og dere vil etterpå få litt mer informasjon om hva som skal skje mellom 1.2. og 1.5. Men som dere ser, så er det ganske sånne knappe frister her. Dere søker, og det er Helsedirektoratet som plasserer kommunene i to ulike modeller. Det er ikke mulig å søke seg til den ene eller den andre modellen. Og de to modellene, det har vi kalt modell A og modell B. Det kan være ca. 10 kommuner i hver modell, og i modell A så skal det være statlige kriterier for tjenestetildeling. Så der skal det være arbeidsprosesskriterier
og det skal være tjenestekriterier. Og så er det en finansieringsmodell som går ut på at vi skal ha pris per vedtak, og at det skal være øremerkede tilskudd på tjenester der hvor det ikke er vedtak. Og så skal det være et inntektspåslag. Og denne modellen skal evalueres. I modell B så skal det være et øremerket tilskudd. Det skal være et inntektspåslag til kommunene. Og dette skal også evalueres. Alt dette skal vi gå veldig godt inn i etterpå, så dette er bare for å gi dere et lite sånt overblikk. Det er veldig mange som har vært involvert i denne utrednings- og forberedelsesprosessen. Det er brukerorganisasjoner, det er mange kommuner, det er KS, og det er fagorganisasjoner, og det er interesseorganisasjoner og fylkesmenn. Så et litt bilde av hvordan vi har prosjektorganisert det hele, bare sånn til orientering her i Helsedirektoratet. Men det er veldig mange som her har deltatt. Det var mitt sånn lille bakteppe. Så nå skal jeg gi ordet videre til prosjektleder for dette forsøket, som er Kirsten Petersen, og som leder videre an i møtet. Ja, takk skal du ha. Da sier vi tusen takk til Kristin Møre. Der hoppa den.